Nei, det er en nydelig drøm i oppfyllelse. Enkelt og greit. Nå har jeg vært innom. Jeg startet i Bryne, videre til Vålerenga. Jeg hadde 3 år der, før jeg gikk til Danmark. Fikk et år i Danmark. Tilbake til Sandnes, og nå klar for Molde. En kreativ spiller som liker å være på ball og komme i boks og få skape mål på. Målet er å ta det gradvis herifra nå. Bli kjent med spillerne, få minutt på banen og etter hvert få mer og mer spilletid. Så vet vi at forventningene i Molde er høye, og da må lista legges høyt for meg selv også. Så jeg gleder meg skikkelig. Nei, det virker sjukt bra, profesjonelt ifra A til Å. Nå har jeg ikke vært her så lenge, men det jeg rukker å sitte har vært meget, meget bra.